Velkommen til HealthTalk-podcasten. Mitt navn er Lars Bøk Nilsen, og jeg er journalist i HealthTalk. I en ny serie av både podcaster og artikler, så skal vi i HealthTalk dykke ned i tema fedme og overvekt. Vi ønsker at vi og våre lyttere og lesere skal lære mer om sentrale områder på dette feltet. Hvordan har fedme og overvekt utviklet seg i Norge gjennom tidene? Hvordan og hvorfor ble fedme kategorisert som en kronisk sykdom? Hva står bak fedmeepidemien i Norge? Hvem er det som har ansvaret? Er det enkeltindividet eller samfunnet? Og hva kan være løsningen på samfunnets fedme- og overvektsproblematikk? Og hvor stort er problemet egentlig? I denne episoden skal vi blant annet høre pasientenes egne tanker om utfordringer og muligheter knyttet til fedme og overvekt, opplevelse av stigma og tanker om hvem som har ansvar for å løse samfunnets utfordringer knyttet til fedme og overvekt. Mari Mette Graff, velkommen til deg. Tusen takk for det. Mari Mette, du er leder i Landsforeningen for overvektige, og representerer da pasientene i debatter og diskusjoner som går på fedme og overvekt i samfunnet. Men du har også selv opplevd fedme og overvekt selv som pasient, og siden du er hos oss her nå i podcasten, Mari Mette, kan ikke du starte med å fortelle oss litt om din egen historikk med fedme og overvekt, og hvordan du har opplevd det i ditt liv? Det kan jeg. Jeg skal ta dere med på en liten tidsreise tilbake til jeg var cirka 10 år gammel. Da satt jeg altså i kleskapet hjemme hos mamma og pappa og smugspiste fyrstekake, og det gjorde jeg i håp om at livet skulle kjennes bedre. Jeg var innflytter til en liten plass og ble mobba sterkt for å være lærerunge, og hjemme hos oss så var det trivelig når vi spiste middag. Så i et forsøk på å gjenskape denne følelsen av komfort, tilhørighet, omsorg, så spiste jeg. Det var jo ikke særlig smart. Og etter hvert så skjønte jeg jo at kroppen min ble større, de fikk flere ting å mobbe meg for, sånn at jeg spiste enda mer, fordi følelsene ble jo ikke noe bedre. Og i og med at jeg hadde valgt den måten å regulere følelser på, og nå hører jeg jo at jeg sier at jeg hadde valgt, men hvor mye valg har du som barn? Det er jo også en ting man må reflektere rundt. Men i alle fall, det var den metoden jeg brukte. Og etter hvert, gjennom pubertet og senere svangerskap, så bare ble jeg større og større og større. Veide til slutt 150 kilo, opp og ned i vekt. Første gang jeg prøvde å slanke meg, så var jeg 12 år. Mamma gikk på Grete Rode-kurs, jeg kunne lese. Og det ble altså starten på å slanke seg sakte, men sikkert opp i vekt, kombinert med en overspisingslidelse. Hvordan har fedme- og overvektsproblematikk påvirket deg, både psykisk og fysisk, gjennom oppvekst og senere i livet? Det som er så fiffig med å ha en stor kropp, særlig når du snakker 150 kilos-klassen på ei som er 1,65, det er jo at du alltid nesten er den største i rommet. Så du er ekstremt synlig. Samtidig så blir du som menneske nærmest usynlig, fordi folk ser kroppen din. De glemmer å se hvem du er som menneske. Hva du kan, hva du interesserer deg for, du blir redusert til hun eller han eller hen store. Tror du at det er en problemstilling som er mer aktuell for de som lider av fedme og overvekt enn for eksempel andre ting som er synlige? Ja, det vil jeg si. Det har jo blitt sånn at vi setter likhetstegn mellom vekt og verdi i samfunnet i dag, og vi tilbys den ene enkle løsningen etter den andre, kode her og kode der, og ta grep og sikker metode, og sånn at det blir fremstilt som at det er så enkelt. Så alle vi som da ikke får det til i andres øyne, og også ofte våres egne, vi blir sett på som mindre verdt, mindre intelligent, mindre utholdende, altså det blir tillagt oss en rekke personlige egenskaper som alle er assosiert med lav moral. Fordi vi har fått tanken om at kropp og helse er et moralsk spørsmål, ikke et medisinsk spørsmål, selv om argumentasjon gjerne er medisinsk. En av grunnene til at du har kommet hit er jo fordi at fedme og overvekt har blitt et veldig sentralt tema de siste årene. Det har blitt snakket mye om blant annet samfunnskostnader knyttet til det. Det har vært en rekke undersøkelser de siste årene, blant annet fra Folkehelseinstituttet, som viser at vi i Norge nå har flere personer med fedme og overvekt enn det er normalvektige i Norge. Hva tenker du personlig og som leder for Landsforeningen om dette, og hva tror du kan være årsaken til denne utviklingen?
Årsaker til at mennesker utvikler overvekt som etter hvert kan eskalere til fedme, handler jo om en sånn kombinasjon av en genetisk sårbarhet og de omgivelsene vi har rundt oss. Og det er klart det at gener de endres ikke veldig raskt, sånn at et menneske i dag genetisk er ikke fryktelig ulikt et menneske for 100 eller 200 år siden, men omgivelsene har jo endret seg radikalt. Det handler både om at vi lever mer inaktive liv, det handler om at vi spiser annerledes mat enn før, og man har jo for eksempel funnet ut at unger som vokser opp i nærheten av fastfood, altså steder der de selger fastfood, de har hva det var en røftlig 30% økt risiko for å utvikle overvekt. Sånn at det er klart, det du har tilgang på, det påvirker hvordan den genetiske sårbarheten slår ut. Og det er jo masse faktorer i det her. Fattigdom, livsbelastende hendelser i erfaringssekken, men det kan vi kanskje komme inn på litt senere. Mm. Men hva tenker du da når du hører sånne tall? For det er jo ganske voldsomt å få slått i ansiktet at det her er faktisk flere som har disse problemene, de som har det man kaller som er normalvektige. Hva tenker du når du hører om en slik utvikling, og hva må gjøres for å kunne snu det? Jeg tenker mange ting på en gang. Det første jeg faktisk vil løfte frem, er at det er jo helt utrolig at vi kan ha den massive moralske fordømmelsen av flertallet av den norske voksne befolkningen. Og jeg tenker det handler om at man på en måte ser seg litt blind, at mange av de som er veldig krass mot mennesker som har store kropper, de ser ikke speil og ser at de faktisk er innenfor kategorien overvekt selv. Og det er jo et sånt interessant fenomen som jeg gjerne skulle forstått mer av. En annen side av saken er jo at du får mye lettere helsehjelp hvis du utvikler diabetes 2, høyt blodtrykk og andre følgesykdommer som kan relateres til å ha en tung kropp. Da får du helsehjelp, men god og tidlig helsehjelp når du er i ferd med å utvikle overvekt, det er forferdelig vanskelig å få. Så nå kommer vi litt inn på det, ikke sant? Forebyggende tiltak også, hvordan vi kan forhindre at det kan gå fra noe som kan bli en alvorlig fedmeproblematikk til å kunne få i hvert fall stabilisert og få litt mer normalvektig. Hva tenker du om det forebyggende arbeidet som gjøres i Norge i dag? Nei, som ungdommen ville sagt, det sug. Ja, hvorfor det? Ja, altså det er rett og slett alt for dårlig. Hvis vi tenker på at helse er et begrep som har tre bein, det er den fysiske helsa, det er den psykiske helsa og den sosiale helsa. Vi lever veldig inaktive liv. Det legges i liten grad, i hvert fall ikke i stor nok grad, til rette for at vi skal kunne leve aktive liv. Vi er presset på tid. Ofte er det dyrt. Altså, folk som lever i fattigdom vil ofte ikke kunne delta. Ja, selvfølgelig sier mange, du kan alltid gå en tur i skogen. Men det er noe med hvis du er barn, det å kunne få lov til å være sammen med de andre ungene på aktivitet, det er kjempeviktig. Vi kan ikke undervurdere betydningen av tilhørighet. Så har du det med psykisk helse. Vi har jo sett nå i kjølvannet av koronapandemien hvordan psykisk helse oppleves vanskelig for forferdelig mange, også unge, særlig unge. Og det er jo ikke sånn at det liksom er stor fremvekst av behandlingstilbud og lavterskeltilbud. En annen side av saken er den sosiale helsa. Vi vet at forekomsten av overvekt og fedme er mye større i grupper med lav utdanning og lav inntekt enn i resten av befolkningen. Og det er jo en sånn kraftig indikasjon på at vi er nødt til å gjøre noe med å utjevne sosiale forskjeller. Fattigdom går i arv. Dårlig helse går i arv, overvekt og fedme går i arv. Det er jo ikke noe å være stolt over som politiker i Norge i dag av at du ikke er villig til å gå inn i den diskusjonen og gjøre noen strukturelle grep som kan bidra til å utjevne forskjellene i helse. Er det fedme og overvekten i sin natur som gjør at det er vanskelig å ta det mer seriøst i et forebyggende perspektiv? Jeg tror det mye handler om at vi har den forestillingen om at det er et moralsk problem som er den enkeltes ansvar. Og så lenge vi tviholder på den forestillingen, og den får lov å leve relativt i fred i politiske miljøer,
så vil det være vanskelig å få dem med på å gjøre de strukturelle grepene. Heldigvis har vi jo fagpersoner som er veldig tydelige og har god faglig forankring og forskningsmessig belegg for å si at sånn er det ikke. Men du blir ikke veldig populær som politiker av å skulle gå inn og gjøre noe med det her. Det er mye mer inn og gjøre noe med ja, det som er knyttet til bil og røyk og alkohol. En vanskelig sak å prioritere i de dager vi er i nå. Ja, definitivt. Kan ikke vi gå inn litt på stigma? Ja. Stigma er et ord som ofte er knyttet til flere ulike sykdommer, men kanskje spesielt fedme og overvekt. Hvordan har du som pasient og som leder for norske fedmepasienter og de som sliter med fedme og overvekt, opplevd stigma knyttet til dette? Kan du gå litt inn på det temaet? Det kan jeg. Det handler, altså jeg vil si at det å ha en stor kropp, det er en livsgjennomgripende erfaring. Den preger alle arenaene du er på. Alt ifra at du går på butikken, at folk kikker opp i handlekurven din, gjerne kommenterer hva du putter i den. Når du skal kjøpe deg klær, så kan du slite med å finne klær. Du kan oppleve at ekspeditører ikke vil hjelpe deg, eller at de kommer, enten de eller andre kunder, kommer med spydige kommentarer, blikker deg, måler opp og ned. Tror du at du vil kle deg der? Når vi skal på foreldremøte, så kan det være vanskelig i både skole og barnehage å finne en stol som er ok å sitte på. Når vi skal på kafé og restauranter, ferger, fly, igjen, problemer med å sitte på en komfortabel måte, sitte på en trygg måte i bussen, der det er beltepåbud, så er det veldig ofte at beltene ikke er lang nok til å romme hverken en gravid mage eller en mage på et menneske med en stor kropp. I møte med helsevesenet så finnes det dessverre forskning som grundig dokumenterer at vi utsettes for forskjellsbehandling. Fagfolk har fordommer mot pasienter med store kropper. Slett ikke alle synes vi fortjener like god helsehjelp som andre. Er det på grunn av den, at det er, mange tenker at det er selvforskyldt? Ja. Ja, det er det. Og det er klart at hvis du har et kunnskapsgrunnlag som ikke er oppdatert, så er det lett å tenke at det er pasientens skyld og at pasienten skulle tatt ansvar før. Det som jo er skummelt i møte med helsevesenet når vi møter fordommer, det er jo at vi ikke får den utredningen vi trenger, at vi ikke får den behandlingen vi trenger. Og i verste fall så kan det føre til mer sykdom og i ytterste konsekvens død. Jeg har fått så mange rystende fortellinger om hvordan pasienter med store kropper opplever å bli gjort narr av, mistenkeliggjort og ikke trodd i møte med helsevesenet. Og det er djupt alvorlig. Du kjenner jo da til mange historier som leder av Landsforeningen for overvektige. Kan du dra frem noen av de mest alvorlige eksemplene, eller et eksempel kanskje på en historie som du bare ble sjokkert av? Ja, jeg synes for eksempel ikke at det hører noen plass hjemme at gynekologen venter til at den kvinnelige pasienten har kledd av seg nedentil, før det kommer en særdeles spydig kommentar. Jeg tror kanskje ikke den stolen der er i stand til å bære deg. Det kunne gynekologen sagt at, vet du hva, jeg har ikke egnet utstyr til å undersøke deg, jeg skal henvise deg videre, før det hadde blitt tatt av et eneste klesplagg. Hva tenker du kan skje når man får en sånn kommentar da? I verste fall så vil jo da den kvinnelige pasienten slutte å gjøre de faste gynekologiske undersøkelsene som kan avsløre forstadier til kreft. Pasienten vil kanskje ikke, hvis hun har opplevd seksuelt misbruk, tørre å gå til det skritt og søke hjelp på voldtektsmottaket for å kunne dokumentere det her, og det vil forbli en ikke-sak. Hvis det skulle komme til svangerskapsomsorg, at man vegrer seg derfor å søke den alminnelige oppfølgingen. Det er veldig alvorlig. Vi har vært litt inn på dette med psykisk helse og psykisk faktor knyttet til fedme og overvekt, og i forkant av podcasten når vi snakket med deg, så nevnte du litt dette med et sånn høna og egg problemstilling når det gjelder til fedme, overvekt og psykisk helse. Kan ikke du gå litt inn på det? Det kan jeg. Den vanligste følgeplagen ved hvertfall fedme er depresjon. Det er ikke hverken diabetes 2 eller hjertekar eller kreft. Og så kan man jo spørre seg,
Har de utviklet depresjon fordi de har en stor kropp, eller har de utviklet en stor kropp fordi de er deprimert? Mm. Det vi i hvert fall vet er at forekomsten av livsbelastende hendelser er større i den gruppa mennesker med fedme enn i den delen av befolkningen som har såkalt normalvekt. Ja. Og det kan jo være alt ifra at du har opplevd omsorgssvikt som barn, at du har blitt mobba på skolen, at du lever i en voldelig relasjon. Det kan være så mye, men det er klart det at hvis du går til legen og søker helsehjelp, og legen sier at nesten uansett helseproblem du kommer med, så svaret går hjem, tren mer og et mindre. Det gjør jo ingenting for eksempel med et underliggende traume i bunn. Og kanskje er det sånn at man må få hjelp med traume først, eller med depresjonen først, før man klarer å hente inn det overskuddet som er nødvendig for å gå inn og gjøre endringer i, ja, la oss nå kalle det levevaner da. Og nå er vi inne på noe interessant der. Det er jo en del av diskusjonen som går på dette med hvem som har ansvaret for både enkeltindividets fedme- og overvektsproblemer, men også problemstillingen som går i hele samfunnet og det samfunnsøkonomiske. Hvem er det som er ansvarlig for fedme slik fedme- og overvekstproblematikken i samfunnet i dag? Er det individet eller er det samfunnet? Jeg tenker at det er samfunnet. Noe som er et samfunnsproblem kan aldri bli individets ansvar å løse. Når vi snakker om livsstil, så er det fort gjort at vi bare ser på vanene, og så glemmer vi å tenke på det som kan betegnes som livssjanse i stedet for, altså rammebetingelsene. Hva slags livssjanse har du? Ikke bare hvordan livsstilsvalg eller adferd velger du. Jeg har vært veldig opptatt av det her med fattigdom, fordi det som avgjør hva du tar med deg hjem fra butikken, er hva du kan betale for. Det er ikke hva du vet er sunn mat og ikke. Og da blir det feil å rette en sånn indignert pekefinger og si du må spise magre proteiner og mer frukt og grønt. Når vi ser de her undersøkelsene som har vært referert til det siste på at hvis prisen går ned, så øker altså forbruket. Tenk bare på den voldsomme økningen de hadde på salg av fisk her bare for noen måneder siden, hvor de reduserte prisen med, jeg tror det var røftelig 30%. Markant økning i forbruk, sånn at for forbruksadferd handler ikke bare om kunnskap. Vi kan jo bare se tilbake til røykeloven. Folk visste at det var farlig å røyke, men de fortsatte med det inntil at det ble gjort radikale strukturelle grep som forhindrer folks mulighet til å kunne røyke når de vil og hvor de vil. Mm. Hvis vi går da litt tilbake til, nå har vi vært inne på mye samfunnsbiten av dem, hvis vi går tilbake til individbiten da, mye kan jo gjøres med forebygging for fremtidige generasjoner, med tanke på at de ikke skal komme til det steget at man utvikler fedme. Men vi har jo fortsatt mange i Norge som i dag sliter med fedme, og som er da individer som må gjøre mye av jobben selv for å kunne kanskje unngå fremtidige senskader og andre alvorlige følger av fedme. Hva må gjøres opp mot individene for å motivere de riktige til å kunne endre på den situasjonen de selv er i da? Jeg synes det her ordet motivasjon er så interessant, fordi en motivasjon, jeg tror du skal lete lenge etter en pasientgruppe som er så motivert for endring som den gruppa jeg representerer. Men det betyr ikke automatisk at det fører til en vektreduksjon. Det er der mange drar sånne forhastet slutninger om at pasienten er ikke motivert nok. Men kroppen vår er jo dritsmart, sånn at når vi begynner å gå ned i vekt, så tenker den, åh, jeg dør. Sånn at den setter inn mottiltak. Og det er helt greit å gå på en streng diett i 6 uker. Prøv 1 år. Prøv 5 år. Prøv 6 år og kjenn hvor motivert du er i viljen din. Samtidig så vil jeg ikke at det jeg sier nå skal føre til at folk tenker, åja, det handler egentlig bare om at de skjerper seg. Men hvis du har et sulthormon som står og uler som en brannalarm som er aktivert, og et metthetshormon som blinker som en lyspære som er ferdig med å dø, da har du et annet utgangspunkt enn de som har en normal regulering av følelsen av sult og metthet.
Og det klart at når mange faktorer sammen virker inn for å motarbeide at du går ned i vekt, så handler det mer om mestring, og at man også måler andre ting enn bare centimeter rundt livet og kilotallet på vekta. Det handler også om hvordan har jeg det med meg selv, er det lov å gå rundt og ha en stor kropp, og kjenne på at man mestrer hverdagen og har det godt med seg selv? Ja, selvfølgelig. Forskerne er jo også veldig tydelige på at hvis du har bare litt overvekt, så ikke begynner å slanke deg. Tror du at økt fokus på psykisk helse blant de med fedme og overvekt vil kunne være viktig i fremtiden for å fikse de som sliter med de problemene også i dag, ikke bare i fremtiden? Absolutt. Er det en ting som går igjen på alle undersøkelser vi kjører, så er det at i oppfølgingen av mennesker med overvekt og fedme, så må det være økt fokus på psykisk helse. Det handler om selvbildet, for det igjen påvirker jo hvordan du har det i forhold til andre, det være seg i familie, relasjoner og på jobb. Sånn at det å styrke enkeltmennesket til å stå i sitt liv, det er ufattelig viktig. Og har du en ubehandlet overspisingslidelse, ja, så er det slett ikke sikkert at det er bra å bli for eksempel tilbudt fedmekirurgi. Det kan føre deg ut i nye misbruksproblemer. Penger, sex, alkohol, annen rus, you name it. Fritt valg. Når det gjelder de som da sliter med fedme og overvekt, så finnes det i dag ulike former for behandling. Det er sunnere og bedre kosthold, det er trening, bevegelse. Men det har jo også kommet andre hjelpemidler de siste årene. Og, ikke sant, vi har lenge hatt fedmekirurgi, men også har kommet også fedmelegemidler som skal hjelpe pasienter å gå ned i vekt, og dette har jo bare eksplodert, spesielt det siste året. For de som har hørt podcasten vår tidligere, så har vi jo nevnt at fedmelegemidler står jo nå for store deler av de mest solgte legemidlene i Norge, og dette har jo skjedd veldig mye siste året. Generelt grunnlag, kan ikke du si litt hva du og dere i foreningen tenker rundt innførselen av fedmelegemidler, hvilken rolle spiller de, og positivt, negativt med disse medisinene? Det som er viktig er jo at helsevesenet har flere verktøy i verktøykassa si når de skal hjelpe pasienter. Samtidig så er det sånn at fedmemedikamenter, de er jo ikke sånn som en antibiotikakur, at du tar en kur, og så er du frisk. Fedme er en kronisk tilstand, og sånn som vi har forstått forskninga, så er det grunn til å anta at for at virkninga skal vare, så må du ta medikamentet. Det er ikke sånn at du tar det en stund, og så fortsetter virkninga etter at du har slutta det. Og det betyr at det er en stor industri. Og det er klart at legemidler trenger vi. Samtidig så er det sånn at vi skal ikke lene oss så mye på legemidler at vi glemmer den delen som handler om forebygging. Og vi skal heller ikke lukke øynene for at behandling av overvekt og fedme handler om veldig mye mer enn å redusere antall kilo. Og det er slett ikke sånn at en slank kropp alltid er en sunn kropp, og motsatt. Sånn at vi skal ikke se oss blind på det mulighetsrommet medikamentell behandling av fedme gir, men vi må huske på at det bare er ett av mange verktøy, og det er et støtteverktøy. For gjør du ikke noen grunnleggende endringer i den adferden som har på et eller annet vis bidratt til at ditt genetiske utgangspunkt har ført deg inn i overvekt eller fedme, ja, så vil ikke noe bli forandret. Så hvis du skulle styrt over en pengesekk som skulle gå til tiltak som kunne hjelpe på både individets og samfunnets fedme og overvektsproblematikk, hvor ville du satt pengene helst? Er det medisiner eller er det andre tiltak? Vet du hva, det er et forferdelig vanskelig spørsmål. Hvis du virkelig presser meg til å svare, så er det andre tiltak. Fordi medisin, den kan bare brukes når det er en sykdomstilstand som er til stede. Og når vi vet at det går an å forebygge sykdom, så tenker jeg at da skal vi ikke sitte med knepte hender i båten og vente på et forlis. Da skal vi heller gjøre det vi kan for å unngå forlis, enten det nå handler om å trutne båten eller ta på seg redningsvest, så tenker jeg at det aller viktigste er å forebygge, og i kjølvannet av det er åpne for at vi kan leve med store kropper uten å skulle skjemmes når vi går ute, fordi at vi blir tillagt så mye forestillinger om hvem vi er.
Vi nærmer oss slutten av denne podcast-episoden. Jeg tenker da, vi må jo oppsummere litt og snakke litt om fremtid og hva som kan være løsninger her. Bredt spørsmål, men hvordan mener du at man på best mulig måte kan løse fedme- og overvektsutfordringene i samfunnet, hvis du skal oppsummere en del av det du har sagt, og eventuelt legge til noe? Mm. Først og fremst som tenker jeg at politikerne må oppdatere sin kunnskap om det her, for det de som sitter og prioriterer de pengene vi bruker inn på helse i Norge, enten det handler om forebyggende helse eller behandling av helseproblemer. De er nødt til å rett og slett ta det ansvaret de har. De har stilt seg til rådighet for nasjonen for å gjøre vanskelige valg. Det må de også tørre her. Og så er det jo sånn at når vi snakker om å gjøre strukturelle tiltak, så vil det alltid være en blanding av forbud og påbud. Og akkurat hva som er best, det skal ikke jeg sitte og være noe sånn kjempeekspert på, men når vi vet at matomgivelsene spiller en så viktig rolle, så kan man jo for eksempel stille spørsmålstegn med om det er sånn at man på skoler og i nærheten av skoler skal ha fri tilgang på det være seg fast food eller brus eller sjokoladeautomater, bare for å sette ting på spissen. Skal det være mulig, eller kan man tenke at sånn skal det ikke være? Og hvis man absolutt vil ha sjokolade- og brusautomater overalt, er det sånn at det skal være inne på skolen, og hvis vi er enige om at nei, det skal det ikke, skal elevene da ha fri tilgang til å gå ut? En gammel rektor selv synes det er kjempevrient å skulle liksom begrense elevens frihet til å kunne bevege seg litt, men går det an å tenke at når man er på skolen, så er man på skolen. Hvem vet? Det her med å gjøre sunn mat billigere, altså en sunn skatteveksling, det er kjempeviktig. Og er det nå en gang sånn at retten til å kunne kjøpe billig brus og sjokolade skal være det viktigste, ja, så kanskje vi må ta en diskusjon på hva er viktigst, å være populær eller å ta viktige valg på vegne av nasjonen som gjør at vi i sum får en annen flyt av penger og kan sette inn. Nå driver vi å bruke enorme mengder på å reparere. Tenk om vi kunne forsøve bare litt grann til forebygging. Så må vi anerkjenne at vi mennesker er hele mennesker. Vi har fysisk helse, psykisk helse og sosial helse. Når vi snakker om overvekt og fedme, så må vi ha alle tre beina med oss i vår forståelse, risikovurdering og prioritering av tiltak. Til slutt så kan du fortelle litt grann om de viktigste tingene på området dere i Landsforeningen nå jobber med for å sikre den økte oppmerksomheten rundt dette, hvis du kan bare helt til slutt ta noen viktige ting dere er på nå om dagen politisk. Absolutt. Vi er så heldige at vi er med i revideringen av de nye nasjonale retningslinjene, både når det gjelder barn og unge og voksne når det da kommer til forebygging, utredning og behandling av overvekt og fedme. Og det er klart, det er kjempeviktig fordi retningslinjene sier noe om hva du som pasient har rett til. Og hvis man velger å ikke følge den nasjonale retningslinjen, så skal det altså begrunnes og dokumenteres. I tillegg så jobber vi inn i en masse forskningsprosjekter, hvor vi da er en brukerstemme for å sørge for at relevante spørsmål blir stilt, at viktige perspektiver ivaretas, og også i formidling av den kunnskapen man når fram til gjennom forskning, er ikke sant at vi er med på å spre det. Når det gjelder direkte politisk innsats, så sliter vi litt med at vi gjerne skulle hatt flere folk, og veien til Stortinget skulle vært kortere. Men det er jo mange måter å jobbe politisk på, sånn at det å delta i podcaster, det å skrive kronikker, delta i media når vi kan, det gjør vi. Jeg ønsker dere masse lykke til videre i arbeidet, og så vil jeg takke deg, Mari-Mette Graff, for at du stilte opp her i dag. Vi kommer tilbake med flere podcaster og artikler på tema fedme og overvekt i løpet av første delen av året, så vi oppfordrer absolutt våre lesere til å følge oss videre på dette. Da vil jeg si takk til deg, og så ønsker jeg våre lyttere og seere en god dag videre.